Hei og velkommen til en Merete-monolog. Jeg heter Merete Bratsberg-Aa. Jeg jobber som norsklærer ved Kristiansund videregående skole, og jeg er i tillegg aktiv kulturperson der jeg bor. Denne videoen skal være en liten presentasjon av hvordan jeg opplevde det å lese denne boka her, Lene din ensomhet langsomt mot min, av Klara Weberg. Det er ikke en anmeldelse eller noen sånn fullstendig analyse eller noe. Det er bare noen av mine tanker av det å ha lest boka. Jeg har i en del år nå hatt litt sånn problemer med leselysten, og den boka her har vært en av de som har fått meg på spor igjen. Så, og dette her blir jo liksom min personlige, litt sånn subjektive tolking her. Jeg må jo si at Klara Weberg da, som er født i 1974 i Molde, er en dame som jeg kjenner bitte litt til, fordi jeg har møtt henne gjennom Bjørnsonfestivalen. Jeg skal ikke gå inn i detalj på det her, men jeg har møtt Klara noen ganger opp igjennom åra. Og hatt en veldig sånn god kontakt med hun. Så jeg synes det var litt sånn ekstra spennende å lese når hun da skriver om en person som heter Rakel Havberg, og som ligner på Klara. Så jeg føler på en måte at jeg hadde en litt sånn spesiell personlig inngang til selve leseopplevelsen her da. Og bare for å nevne det, noe av det som gjør at det også var litt morsomt på en måte, var jo det at første gang jeg møtte Klara, så var hun på et arrangement hvor jeg ledet en samtale med Jan Kjærstad, og hvor vi satt i en kirke på Averøya, og organisten spilte Bach. Det handlet om bøkene, den trilogien hans om Jonas Wergeland. Så jeg møtte hun i en sammenheng som handlet om musikk og litteratur, og det synes jeg det er en veldig sånn fin inngang da, til å lese boka. Jeg tror også at jeg, da jeg møtte Klara på Bjørnstadfestivalen, så tror jeg gikk med sånne bøker i veska. Og det er jo noe hun absolutt kan relatere til. Så ja, måtte bare nevne det. Det farger jo min lesing. Hva handler denne boka om? Det er jo debuten hennes, og jeg sa jo hun var født i 1974, sånn at hun er jo ikke pur ung, hun er en voksen dame som har vært opptatt av litteratur, men de jobber med helt andre ting, og noe av det hun har gjort er å ta en doktorgrad i matematikk. Og det å huske som en veldig sånn tydelig sånn, hæ, liksom, litteratur og matematikk, det er jo ikke alltid den vanligste kombinasjonen, så jeg synes Klara er en veldig spennende person. I denne boka så forteller hun om en person som er til forveksling lik seg selv. Hun forteller tilbakeblikk på livet, forteller om barndom, forteller om ungdom og det å begynne å studere, og litt fra voksenliv og hvor man har fått en sykdom. Og det handler også mye om matematikk, siden det er det hun studerer, og er glad i tall. Det handler om musikk, det å spille musikk, oppleve musikk. For den som kan litt, eller som spiller selv, så er det også veldig mange fine detaljer her om, ja, jeg kommer tilbake til det, men om det her med hva er forskjellen på dur og moll, og veldig sånn fine måte å si det på. Men Rakel er da hovedpersonen, og vi følger hun fra barndommen som litt sånn annerledes barn. Hun har helt svart hår og er mer gyllen enn de andre, med mor fra et helt annet land. Hun er ene barn, og også et ganske ensomt barn, og vi er på en måte da inne i huet hennes på veldig mange fine skildringer fra hvordan et barn tenker. Og hun misforstår en del, skriver hun her, og hun skriver jo også at hun har et talent for misforståelser, og også at noen av de beste sidene, eller de tingene i livet, er basert på misforståelser. Det er sånn typisk Klara Weberg-uttalelse som er litt sånn underfundig. Så dukker det opp en, det er foreldrene jeg også nevnt her da, og så er det en matematikkprofessor som er en stor del av boka. Han heter Jakob. I starten så ser vi jo han gjennom hennes forelskede blikk. Og jeg hadde vel en mistanke om kanskje hva som kom til å skje, og jeg er vel ikke så imponert over han og boka til slutt. Men altså, hvis ikke du har lest boka, så les gjerne boka og tenk selv hva du mener om han. For de får jo et forhold da. Det er jo en ganske sånn klassisk, kanskje litt sånn lett forutsigbar situasjon, men allikevel skildret veldig fint.
Det handler også om et annet par på en måte da, som er fra lenger tilbake i historien, men som ligger som en parallell gjennom hele historien til Klara. Og det er Sofia Kovalevskaya, hvis jeg sa det riktig nå, som var den første professoren, kvinnelige professoren i matematikk, russisk, og ja, hennes forhold som vi ikke helt vet akkurat hvor det var, men til hennes veileder, som het Carl Weierstrass, som også var en matematiker. Jeg har ikke hørt om disse før, jeg er jo ikke veldig egentlig interessert i matematikk. Jeg synes matematikk er litt vanskelig og ubegriplig, men det var fint at Clara da har liksom løftet fram et helt annet fag og setter det inn i den sammenhengen her. Det handler om det å ikke kunne tilpasse seg til samfunnet, om å trekke seg tilbake, sånn som hun Sofia gjør der da. Det handler både litt om ja, det å være kvinne, kanskje også, og det å være utenfor. I boka her så er det veldig mye et litt sånn annerledes perspektiv. Hun står litt på siden av ting og tenker ting, filosoferer og undrer seg. I starten på en barnslig måte, selvfølgelig, altså hun er barn, men med en veldig sånn klok ettertanke. Jeg liker det veldig godt ved boka her. Når jeg leser så har jeg en liten, enten en sånn bok hvor jeg noterer ved siden av, eller om jeg noterer på løse ark, eller det har der jeg er når jeg leser. Fordi jeg føler ofte når jeg leser noe fint, så vil jeg gjerne notere det, så jeg kan slå opp igjen etterpå og lese det om igjen. Men det er noe som skiller seg ut i denne boka, som gjør at den er kanskje annerledes enn mange andre bøker som skrives, og det er jo den måten den tar for seg matematikk på, og den måten den kobler matematikk og musikk. Og det er jo sånn at tall og det, liksom alt dette, de matematiske prinsippene ligger jo bak veldig mye annet, og det er på en måte de tingene, de sammenhengene der, Klara får fram på en fin måte. For eksempel når du snakker om dur og mål, hva er forskjellen på dur og mål, og hvor i musikken kommer det. Hun snakker om det gyllene snitt, og da bruker hun ordet som matematisk musikalitet og et absolutt logisk gehør. Jeg synes det er så fine måter å si det på. Jeg tror jeg kunne tatt en del sitat fra boka og satt opp som dikt, og det ville ha blitt dikt. Jeg vet ikke om Klara har skrivet dikt først, det skulle ikke forundre meg, det vet jeg altså ikke. Jeg skulle gjerne spurt deg om det, Klara, hvis du ser på. Stein Meren dukker jo opp mange steder her, og han liker jeg veldig godt. Og et sted i handlingen så driver da Klara og Jakob og stokker om linjene i et dikt av han, og setter opp og ser hvem de synes er finest, sånn. Og det er sånn som jeg gjerne kunne holde på å gjøre. Og så handler det for eksempel om hva som er felles for brøk og noter, og jeg tenkte jeg skulle lese et lite sitat, fordi det er så typisk for hvordan hun skriver da. Her er de to stykker, det er en gutt som jeg snakker med også. Det er når hun da var liten, tror jeg. Ja, har du begynt med brøkregning på skolen, spør gutten. Så vidt, sier Rakel. Egentlig er dette bare matematikk, sier gutten. Han forklarer henne at overtonene passer så godt sammen med grunntonen, fordi forholdet mellom svingetallene er enkelt. Det reneste intervallet er oktaven, fordi den ene tonen svinger nøyaktig dobbelt så fort som den andre, sånn at forholdet mellom svingetallene er en todel. Deretter kommer kvinten, hvor forholdstallet er to tredjedeler. Kvarten har forholdstall tre fjerdedeler, og sånn fortsetter det. Tenk at brøkene alltid har vært en del av livet hennes, på denne måten at det bare er hun som ikke har visst om det før nå. Ellers så er det jo det i denne boka her, at man blir jo litt nysgjerrig på hvem var disse matematikerne for eksempel. Nå står det jo litt bakerst i boka, hvor man kan lære litt om det. Men man kan jo også slå opp og finne ut. Det handler om komponister og deres liv, sånn som Schumann, om Schubert og Brahms, og en dame, som en pianist, som flere var interessert i. En var gift, den andre var elev, og så videre. Så det er en sånn blanding av dette her musikalske og matematiske, som jeg synes er spennende, og at det handler om ting som finnes, det er ikke bare sånn oppdikta.
forfattere som dukker opp her er jo da Stein Meren, men det er også Dostojevskij, og så var det en forfatter som det står om her, som var på Bjørnsjøfestivalen i Molde, som har skrivet en kjærlighetshistorie som jeg tror må være Märtha Tikkanen. Så hun fletter inn sånn at man lærer litt, eller blir nysgjerrig på andre ting. Og det liker jeg når bøker utvider horisonten min. Fordi jeg for så vidt hadde hørt om en del av dette fra før. Noe som jeg alltid liker i bøker, det er hvis de har noen symboler som på en måte kan klinge igjen. Da, sånn at når jeg slår igjen boka, så har jeg noe med meg videre som er sånn på en måte, skal jeg si, noe av kjernen i det jeg har lest. Og det blir jo gjerne noen symboler, eller et budskap, om man vil kalle det det. Og noe av det som jeg kommer til å huske fra Klara sin bok, det er det at vi er, som hun sier, du er født for å utvides. Og da mener du jo selvfølgelig utvides, vi blir større, vi vokser og sånn fysisk, men det handler også om økt kunnskap, ny erkjennelse, det handler om opplevelser, men veldig mye hva som foregår intellektuelt, men også følelsesmessig. Og det handler om å ha et sort hull inni seg. Det er også et sted så skriver du at det er en samling av utvidede øyeblikk. Og vi har vel alle noen sånne øyeblikk hvor vi føler, hvor vi merker at nå skjer det noe. Og det trenger jo ikke være noe ytre dramatisk. Det kan bare være at man plutselig forstår en eller annen ting. En følelse, en slags en visshet om noe. Og det synes jeg var så fint sagt. Det handler også om skriving, fordi på slutten, det jeg ikke har sagt da, er at Rakel i boka her blir syk, og hun venter jo på denne professoren da, som har sagt at han skal liksom skille seg, for han er jo gift selvfølgelig, har barn og alt sånt. Og han sier at han vil bryte da, og være sammen med Rakel. Hun venter på han, hun gir ham vel egentlig først 8 år, men tida går, og vi skjønner jo kanskje hvilken vei det der går. Men så blir hun syk også, og så begynner hun å skrive, og da sammenligner hun skrivinga med det som er hennes spesialitet som matematiker, fraktale strukturer. Og her blir jo skrivinga en redning, både fra sykdommen og kjærlighetssorgen og alt, og det er en veldig fin skildring av det. Hvis jeg skal oppsummere hva jeg likte ved boka, så var det for min personlige del at jeg kjente Klara litt fra før, og at jeg, siden hun skriver litt paralleller til sitt eget liv, det er mye jeg ikke vet, men jeg ser på en måte, ja, det var lett for meg å kjenne meg igjen. Det handler om musikken, jeg spiller også musikk, ikke på noe sånn proft nivå, men jeg også vet hvordan det er å sitte og spille for eksempel piano. Det er en skildring av barndommen som jeg synes var veldig fin. Jeg synes hun har et utrolig fint poetisk språk. Jeg så at en av kritikerne var litt, at det var litt sånn gammeldags på en måte, at det var litt sånn lærerinne, eller hvilket ord var det, forfatterinne eller noe sånt. Jeg synes ikke det er greit for meg. Men jeg likte jo da også det at det var et landskap jeg kjenner. Det handler om Molde-området. Blindern på Oslo er ikke jeg så godt kjent på, men altså Molde-delen særlig. Jeg likte det å lese om matematikk på en ny måte, fordi om jeg ikke forstod det, det er helt greit. Og det der å bli utvindet innvendig, som jeg har sagt. Og så altså noe av kritikken mot boka har vært at den er litt sånn, at det blir litt for mye følelse, litt sånn patos på en måte. Kanskje, og at det er litt svevende, litt sånn storslått, kanskje litt gammeldags og alvorlig, men det er akkurat det jeg liker faktisk. Jeg synes det er kjempefint at ikke alt er ironisk og litt sånn, hva skal jeg si, ja den der ironien og den avstanden helt igjen. Jeg synes at det her er kanskje litt sånn som det er å lese Stein mer enn da. Det er litt litt svevende og litt sånn magisk. Jeg liker det kjempegodt. Jeg skal ta og lese et lite sitat til slutt. Eller ikke sitat egentlig, jeg skal lese et lite utdrag hvor titelen er med. Da får det være siste ord i denne videoen. Det er en samtale da mellom Jakob og hovedpersonen. Hvordan kunne du la meg vente så lenge på deg hvis du ikke elsker meg, hører hun seg selv si. Vi valgte jo til og med navn på barna våre,
Jeg vet ikke. Jeg ville bare lene din ensomhet langsomt mot min, sier han stille.